I sommer var jeg på Alta museum, og se hva jeg fant! En farkost, en kano eller en båt? Hæ? For en båt! Den er til og med utstyr, ei padleåre, og se her, ei utskjæring, ei tidsriktig steinalderand. For dette er en steinalderbåt. Den er sydd ihop etter alle sykehusens regler, og duken, den er av skinn. Ekte skinn som jeg tror skulle flyte bra godt. Det er nemlig selskinn. Selskinn impregnert med tran for å holde Altafjorden ute. Kjølen og stavna er laget av furu og spantene av bjørsk. Det er Jon Ole Andersen fra Karasjok som har lagd modellen. Etter tegninger fra helleristningsfeltet i Alta. Og tar du den tur opp i feltet og kikker deg litt rundt, så ser du på tegningen at båten, den er ikke så ulik den.